Ja, da er det fint at vi kan samles til møte i kveld også, en søndagskveld, og se at salen er fullsett. Veldig fint å se den enkelte av dere her i kveld. Og vi er heldige at vi har det sånn at vi kan samles til møte en søndagskveld og få del av Guds ord, møte hverandre og kjenne hverandre på den måten at det er godt at vi er i det fellesskapet og være i håp om Guds ord på bedehuset. Så velkommen skal du være, spesielt du som er kommet her i kveld. Og jo, velkommen til Jørgen og Vidar, som har vært med oss nå i den møteserien, og Hanne, hun er med i kveld. Velkommen til deg jo. Og så velkommen til deg som er med her og spiller og mikser, og til René, som klarer å få dette ut på YouTube. Veldig fint. Vi var heldige, nå er det jo den tredje helgen vi møter, og vi er veldig glad for at vi fikk det til denne helgen også, å ha møter. Jeg håper det du også tykker det var greit, at du fikk hørt enda mer om veien mot himmelen, som er så viktig for oss alle, og så er det så viktig å få med så mange som mulig på denne veien. Så vi er veldig glad for at vi har hatt denne møtehelgen også i år. Det er jo verdens beste budskap som blir presentert her. Det er ingenting som slår dette budskapet. Absolutt det beste. Tenk så stort. En liten praktisk opplysning. Etter møtet så er det noe kaffe her inne, og det er noe fast lavensboller, litt sånn forskjellig. Så håper du er tid til å stoppe igjen, og ta deg noe kaffe, og kanskje preke med noen her og sånn. Det kan være greit å treffe hverandre opp på den måten. Kanskje noen har noen spørsmål og forskjellige ting. Så ikke vi har god tid, vi som er her i alle fall, men håper du er tid til det også. Før jeg heter åpningsord og en sang vi skal synge, så skal vi ha fram en litt spesiell gjest her i kveld. Kom igjen nå. En som heter Arnfinn, og han har lyst til å komme fram og si litt her rett i begynnelsen før jeg har åpningsordet. Ja, så det var fint å se deg alle sammen. Det er en stund siden jeg var her nå. Tenkte bare å fortelle litt om dette som har skjedd med meg nå det siste halve året. Så jeg hadde mye problemer i fjor vår, og helt til slutten av juli så måtte jeg til doktoren, for da klarte jeg ikke mer, verken var så enorm. Og så ble det bare derifra, så rett i sykebilen og til Kristiansand. Og da fant de ut der at jeg hadde en svær svull i hofta, som det var, det lå veldig vanskelig til. Så gikk det noen måneder, det var cellegift og opphold og cellegift, og kom jeg midt i fjerde kuren, så ble jeg så dårlig at da måtte de avslutte, eller så hadde de tre liv av meg, sa doktoren da etterpå. Så ble det operasjonen da 26. november. Så, og det gikk for så vidt greit, men jeg lå 8 timer da på operasjonsbordet. Og da var halve bekkenbeinet mitt, det var oppspist av kreft. Pluss at denne svulten som lå infiltrert i hofteleddet. Jeg kjente han både bak og fremme, så stor var han. Så det gikk godt til slutt da. Så jeg kom meg fort etterpå det etter da. Men jeg tenkte bare jeg må rette en takk til dere alle i håp som har vært med og bedt for meg. Tusen takk skal dere ha alle sammen. Ja. Takk skal du ha, Arnfinn.
Takk skal du ha, Arnfinn. Det var veldig fint å høre deg, Gårdik. Det tror jeg vi kan love alle håp at vi skal fortsette å ha deg med på bønneliste. Ja. Det er sånn at jeg skal ikke ha et langt åpningsord i kveld, men bare en del av linja ut av et vers som stender i Salme 146. Og der stender i den ene linja der at Herren løser de bondene. Herren løser de bondene. Kan du tenke noe så fint? Og vi vet jo det at det er mange i Bibelen som har vært i fengsel, som Bibelen forteller om. For eksempel Josef og Israels folk i Egypt, de var mest i fangenskap. Og flere sånn, Peter, han var også i fengsel, og mange sånn. Sånn at Guds ord, det viser gjennom Bibelen at han er løst det som er vår i fangenskap. Og så har jeg bare lyst til å lese litt grann som spørsmålet og skriver om dette her. Jeg skal ikke lese alt, men noe av det. Hvis du, min kjære venn, i denne stunden er full av sorg, frykt og tvil, så la meg si deg at det er Herrens største fryd å sette deg i frihet. Det vil være en glede for Jesus å gi deg denne frihet like mye som det er en fryd for deg å bli løst. Du slipper å sønderslite jernlenkene selv. Herren vil gjøre det. Støtt deg bare til ham. Han vil være din befrier. Tro på ham til tross for de sterke steinmurer og håndjern. Satan kan ikke holde deg fast. Synden kan ikke binde deg. Selv ikke fortvilelsen kan holde deg fast hvis du nå tror på den Herre Jesus. På hans frie nåde og mektige kraft til å frelse. Stå Satan imot, og la denne herlige tekst i dag bli din utfrielsessang. Herren løser de bondene. Jeg tykker det var et nydelig ord, dette her som stender denne linja i salmen. Herren løser de bondene. Det er jo kjempefint at det kan være sånn. Og det er sånn at det var et spørsmål som de gamle her i Eiken brukte før. Kanskje en skikk som egentlig skulle ha vært brukt mer. Vi tenker inn på som Lars Torsland minnes dag, og Ola på Fossen, han de kalte Ola Hanna. De spurte, hvordan har du det med Gud, spurte de. Et direkte spørsmål som de ga til den forskjellige de møtte. Og det var sikkert mange andre også som gjorde det. Og det samme sa jeg grunnen Jørgen i går kveld også. Jeg måtte skrive ned det du sa, og du sa da, hvordan har du det egentlig i forholdet til Jesus? Det er jo egentlig samme spørsmålet. Og det er det spørsmålet som egentlig er så viktig å kunne svare på den rette måten. Og da er spørsmålet, kan du svare at du er fri, eller svarer du at du er i fengsel enda? Jeg tror alle som er her inne vet om du er fri eller i fengsel. Jeg tror du vet hvor plass du har. Men så er det noe med det at det er noen fanger nå, de sovner med fotlenke. Kan det være sånn at du tror du kanskje er på utsida fengselet, men du har kanskje fotlenke som binder deg? Jeg vet ikke. Men det gjenger an å bli kvitt den fotlenke jo. Tenk på det. Den muligheten er der. For det er Herren som løser det som er bonde. Han kan løse den fotlenke jo. Tenk på det. Det er ingenting som er umulig for han i denne kveldstunden. Så vi vil be. Kjære Jesus, vi takker deg for det at du har så tydelige, klare ord i din Bibel, at du kan løse det som er bonden, og dette har du gjort opp gjennom historien. Du er frid, fanget ut. Og takk for det at vi som fenger lov å ta imot deg, vi har fenget sett dette her, at du har løst dagen opp i alt det galne vi har gjort. Vi kunne komme til deg med det, de vanskeligste tingene, men du har sett tingene på plass. Du er løst enda til fotlenken, Jesus. Takk for at du er så mektig. Så er dere bønn i kveld at du, Jesus, du må løse alt som binder. Sette alle i frihet. Be om at du setter fangene i frihet i kveld. Og så ber vi også for at de skal stille seg frem, Vidar og Jørgen og Hanne. Legg ordene og tonen i deres munn, og de skal spille og delta på alle vis her. Takk for at vi skal få lov å regne med deg også. Du er den som styrer, og du er den som har kontrollen i kveld, også, Jesus. Og så ber vi også for de gavene som vi skal samle inn nå snart. Vi ber for giveren, og også for de gavene så de kan bruke på den rette måten til ditt rikes arbeid. Og må du velsigne hver enkelt videre i kveld på din måte, Jesus. Amen.
Vi skal nå synge sangen på nummer 304. Den passer i det forhold til det jeg sa. Du som bryter lenker, løser trellers bånd. Og da må de komme frem her, du som er med som forsanger på det. Og så er det Vidar og Jørgen som etterpå tar møte, sånn som de tykker er best. Ja. Ja. I hvert fall to. Vi må ha et par sanger med de helt yngste. Og vi trenger hjelp for å få alderdommen litt i balanse. Sånn, ja. Nå begynner det å hjelpe, ikke det? Nå er gjennomsnittet nok så langt ned. Det er ikke verst. Nei, det er bra. Må ha mikrofonen. Ikke ventet seg til hele den her flotjen som var der sunnet før om kvelden han kunne rykke an å begynne å skule at de må, så vi må jo ta seg inn at. Hvis det er noe med beskjed i morgen på skolen, vi kunne ikke orke det, vi var på så mange møter. Det var ikke noe greit. Vet du hvorfor jeg? Du kan ikke synge. Kjenner du ikke det? Kjenner du det bobler sånn inn i? Vet du hvorfor? Se. Det heter noe annet enn det.
vet du hvorfor jeg var så glad i går? Glad i går. Hadde vi jo den reklamen for sammen, var det Jørkvild, eller var det John Deere for Jørkvild? Så i kveld er ikke de der guttene her, men skal vi ta med en båt til så liten? Og så lytte vi bare smille til med Dutchie. Er ikke det jo en traktormerke? Tenk for ikke de hadde dem traktormerket. Så han lader Gud for sin vei.
var det viktigste glemte jeg i stad. Det var dagen etterpå jeg hadde kommet inn, så hadde Marit vært hjemme, så hadde hun hentet med den der min bønneboka Fredrik Wisløf. Og så bare slo jeg opp. Og så var det på striden er hans. Og Herren skal stride for dere, og dere skal være stille. Stendig 2. Mosebok 14:14. Og slik ble det en gang talt til Guds folk da de var i den største nød. På underfull vis fikk de oppleve Guds frelse. I dag lyder de samme ordene til meg. Du nådefulle Gud, nettopp et slik løfte behøver jeg nå. Du lover å stride for meg, og jeg skal være stille. Hjelp meg da, Gud, virkelig å være stille. Tar jeg saken i min egen hånd, kan jeg lett forstyrre din plan. Det som er vanskelig vil bli helt floket. I stillhet og tillit skal min styrke være, og du vil stride for meg, og du vil ordne opp. Du vil bane vei. Jeg skal i stillhet vente til du løfter din mektige hånd og griper inn. I tro og fortrøster jeg meg da til din løfte og venter på deg, og du vil stride for meg, og jeg skal være stille. Og det gjorde meg så godt at jeg med som kvilte i det hele den tiden jeg var på sykehuset. Og det ble ganske mange måneder. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha, Arnfinn, og Gud velsigne deg videre. Ja. Ja. Ja, det var fint. Det var fint. Nå har vi tenkt på Camilla og Rebecca. De har vært på, jeg tror de har vært på alle møtene. Så det er utrolig flott, altså. Vært noen sunger hver eneste kveld. Så det er bra. Og så får de med seg noe som de kan huske ifra det som har blitt sunget og talt. Og atmosfæren får en fred. Får en god start. Det første som går i ungene, vet du, det er det siste som går ut av dem. Så vi må putte i dem det beste ifra starten av. Så de kan lære Jesus å kjenne. Ja, skal vi synge litt? Vi har jo ranglet litt, jeg må si det, at vi la oss klokka 2 i natt. Så jeg vet ikke hva det er her egentlig. Er jeg på Hadeland eller er jeg her? Men jeg tror jeg er her altså. Han begynner å bli gammel nå. Ja, det har vært lenge. Ja. Jeg synes du så litt bleik ut i sted. Ja. Bleik og blodfattig. Det er mange ambulansefolk, er det ikke det, i hvert fall i nærheten? Ja da. Oi, oi. Kan ikke vi ta dette her skal vi se, det heter altså som så, altså, ja, jeg har prøvd å tro på Jesus. Så kan jo du spørre deg selv, har du prøvd å tro på Jesus? Ja, hvordan ble utfallet da? Og jeg har funnet at det går an, det går an. Det er veldig godt å si det, jeg har prøvd og det går an. Hva ingen andre i verden kunne, det både ville og kunne han. Ja. G-dur. Ja, jeg har prøvd å tro på Jesus, og jeg har funnet at det går an. Hva ingen andre i verden kunne, det både ville og kunne han. Vi tar det en gang til. Ja, jeg har prøvet å tro på Jesus, og jeg har funnet at det går an. Hva ingen andre i veldig fint å høre den åpningen i dag, synes jeg, om at vi er fri. Og da hadde jeg funnet en sang, og det hadde vi der også, uten at vi visste om det. Så da var det
Skal vi synge en sang om det nå snart? Jeg skal bare lese et vers. I salme 91. Der er det mye fint som har betydd mye for meg. Men jeg satt og kikket på et vers. Salme 91, vers 3. For han frir deg fra fuglefangerens snare, fra ødeleggende pest. Han frir deg fra fuglefangerens snare. Så begynte jeg å tenke på, hvem er denne fuglefanger? Det kan være djevelen som binder folk fast, legger en snare, og de går og setter seg fast. Og det ser ikke ut som det er noen vei ut av dette. Men det er en som er sterkere. Han frir deg. Han frir deg. Det er hjelp hos min Gud. Det er hjelp i Jesu navn. Han frir deg. Og han har fridd meg ut. Så jeg slipper å være fanget. Jeg er fri, den skal vi synge nå. Den synes det passer fint til det vi hørte. Se. Ja, så blir det på andre. Jeg har søkt etter mening med livet. Fra synd og skyld jeg ville befris. I kjærlighet han åpnet en dør for meg. Jeg var skyldig, men han kjøpte. Å synge. Tenk å leve i det. Jeg er fri fra all frykt for i morgen. Jeg er fri for all skyld fra i går. Det er utrolig for en frihet en faktisk kan leve i når en har Jesus. Det er ufattelig fint. Han har ordnet opp i alle ting. Så det går an. Jeg kjenner det. Jeg kan ikke lege hjertet som knust iblant oss går, men jeg kjenner en
som kan. Jeg kan ikke fjerne synden, rense sjelen hvit som sne, men jeg kjenner en som kan. Han kalles mester, verdens frelser og Guds sønn. Jeg kaller han Jesus, han er min beste venn. Om ingen andre her deg elsker, du en som går så mang en gang. Åh, jeg kjenner en som vært veldig fint å ha hjelp av disse her musikantene. Det sa jeg vel sist søndag også, men jeg vil si det enda en gang, og det er en fryd å være med og få den hjelpen når vi skal synge. Stort sett når det er Johanne ute og Karoline av og til, så er det piano, og det er jo greit det, men så er det ekstra fint å når folk er med og spiller til oss. Så hjertelig, hjertelig takk skal dere ha for det dere har vært med. Og jeg må takke Janet og Tor Eidar enda en gang. Vi har fått bodd der denne helgen også. Og vi rullet ifra bords og til bords. Så det er en sånn der... Ja, så det har vært helt ufattelig fint å være sammen med dere. Så hjertelig takk at vi kunne bo der enda en gang. Det må jeg si. Det sies om Jesus. Eller det står slik i Johannes 1,18 at ingen har noensinne sett Gud. Ingen. Men den enbårne sønn, han som er i Faderens favn, han har forklaret ham. Fikk dere med det? Det er jo ingen som noensinne har sett Gud, slås det fast. Men Gud har sendt sin sønn, og denne enbårne sønn, han som er i Faderens favn, han har forklaret ham, altså Gud. Så han har avslørt hvem Gud egentlig er. Lurer du på hvem Gud egentlig er, så skal du studere Jesus. Så skal du legge merke til, hva sa Jesus da? For hvis jeg hører hva Jesus sier, så hører jeg jo Guds stemme.
Og hvis jeg betrakter hvordan Jesus behandler de forskjellige menneskene, så kan jeg bli kjent med hvem Gud er. Og hvis du leser evangeliene i Det nye testamentet, der Jesus talte, der Jesus gjorde ting, der Jesus vandret, så blir vi kjent med hvem Gud er. Ja, men hvorfor da? Jo, for denne enbårne sønnen, han har nemlig forklart Gud hvem han er. Han har avslørt hvem Gud er. Og jeg vil bare ta fram i dag en beretning i Lukas 15, der fariseere, som er hovedmotstanderen til Jesus, og skriftlærde, de kritiserte han for at han åt og holdt seg sammen med syndere, og alle syndere og tollere holdt seg nær til Jesus. Og da begynte de å knurre. De klagte på dette. Dette var ikke bra. Og en av de beretningene Jesus da forteller, er noe som skal fortelle oss hvem Gud egentlig er. Og så står det at Jesus sa ifra vers 11, og han sa: En mann hadde to sønner. Den yngste av dem sa til faren: Far, gi meg den del av boet som faller på meg. Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Og jeg vil bare kommentere litt grann ettersom vi går fram i teksten her. Vet du hva som er menneskets store problem? Det er det at vi har mistet troen på Gud. Han er liksom en, bare vi kan komme oss unna Gud, så er vi fri. Da kan vi virkelig begynne å leve. Og hvem er det som har skapt denne tanken? Jo, det er djevelen. Våre første foreldrepar, Adam og Eva, når Eva var i hagen og slangen kom inn der, så spurte han: Har Gud virkelig sagt at dere ikke kan spise noe tre av de som er i hagen? Hva var svaret? Jo, Eva sa at vi kan spise treene her i hagen. Det er bare det ene treet der, kunnskapens tre, som vi ikke skal spise av. Så kunne Satan ha sagt det på en annen måte enn det han sa det. Han kunne for eksempel sagt: Eva, du, det er typisk Gud. Gud, han kan plante et flott tre, det er nydelig å se på, og det er vakkert, og det er herlige frukter på det. Og så plasserer han det like foran nasa di, Eva, og så forbyr han deg å ta av det. Det er typisk Gud. Han presenterer for oss alle slags glede, men så sier han: Du har ikke lov til å ta noe av dette her. Det er typisk Gud. Og så hørte Eva på dette. Og siden den dag så har denne falskhet, falsk tro om hvem Gud egentlig er, den har gått i arv nedover i slektene. Og den er kommet til eiken også. Det er ingen som er unntatt. Så derfor ligger det noe i mennesket som sier at nei, Gud må vi holde oss på en armlengdes avstand ifra. Men derfor så forteller Jesus oss hvem egentlig Gud er. Når vi leste dette verset her, om denne ene sønnen til far, som tenkte at jeg får ikke utfolde meg her hjemme. Jeg vil ut. Jeg vil være fri. Og han hadde bestemt seg for at friheten, den er i hvert fall ikke hjemme. Den er ikke i farshuset. Den ligger en eller annen plass der ute. Og derfor så sier han til far: Kan du ta og dele boet mellom meg og broderen allerede nå? Så vil jeg ta mitt, og så vil jeg reise. Hva er det egentlig han sier når han sier dette? Hva er det som motiverer han? Egentlig det han sier, det er at du, pappa, du skulle gjerne ha, du, helst så skulle du ha vært død. For vi vet jo det at arv deles jo egentlig ut etter foreldres død. Det er det mest naturlige. Så sønnen, han ville ikke ha fellesskapet med sin far, eller med øvrig familie. Og så blottla han sitt hjerte. Han var veldig grisk. Han ville nemlig ha fars kapital, men faderen ville han komme seg vekk ifra.
Og så viser han at han er ansvarsløs, for det var egentlig ment at barn skulle være med og forsørge foreldre når de ble gamle. Men han anser sin egen far for å være død. Om jeg kan bare komme meg unna far, så kan jeg være fri. For meg så er du, pappa, egentlig allerede død. Hvis du bare skifter arven nå, for jeg slått kloa i den, så har jeg det jeg trenger. Jeg trenger ikke noen annen autoritet over mitt liv. Jeg trenger ikke noen formynder. Jeg trenger ingen forsørger. Jeg trenger bare kapitalen din. Og vet du hva folk den dag i dag tenker? At bare vi kan komme oss fri fra Gud, så er vi fri. Men vet du hva? Derfor så forteller Jesus oss hvem Gud egentlig er. For han kan forklare hvem egentlig faderen er. Hva gjorde denne far i dette tilfellet som Jesus forteller om? Han tok sin sønn på ordet og lot han få sin vilje. Vi mennesker har en fri vilje, og det respekterer vår skaper. Han som opprettholder livet til alle som er kommet på dette møtet her i kveld. Han respekterer det. Han respekterer ditt frie valg. Så derfor så står det at ikke mange dager senere samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og drog til et land langt borte. Og der sløste han bort alt han eide i et utsvevende liv. Fri! For en frihet jeg har! Sånn tenkte han. Men da han hadde satt alt over styr, ble det en svær hungersnød i det landet, og han begynte å lide nød, fortelles det av Jesus. Og da gikk han bort og holdt seg til en av borgerne der i landet, og han sendte ham ut på markene sine for å gjete svin. Jeg vil bare at du skal bemerke deg nettopp akkurat dette her. For dette er sagt i en jødisk sammenheng, ikke det vel? Jesus var jøde, frelsen kommer fra jødene. Og svin for en jøde, hva tror du det er det samme som? Det er noe som er ureint for en jøde. De skulle ikke drive med svin. Og når Jesus forteller dette til sine omgivelser, de måtte jo rygge når de hørte dette her, om denne sønnen som hadde vært så, arrogant, og ville bare bort ifra faderhuset, og tenkte at friheten lå borte ifra min egen far, han som har gitt meg livet. Og så havner han altså i grisebingen. Han ønsket å fylle sin buk med de skolmer som svinene åt, og ingen gav ham noe. Vet du hvordan det er i djevelens domene, i djevelens territorium? Vet du hvordan det er der? Ingen ga ham noe. I djevelens land, der blir ingenting gitt deg. Alt må kjøpes, og det må kjøpes med en forferdelig høy pris. Kan ikke vi si det om livet i dag i denne verden? Hvor mange har ikke tenkt at friheten er i å leve på egen hånd uten Gud i denne verden? De må betale en høy pris etter hvert. Så står det, da kom han til seg selv. Og vet du hva, det er et høydepunkt i et hvert menneskes liv når det kan si at det, endelig så våkner jeg opp. Det er i grunnen det som skjer hver morgen når jeg slår øynene mine opp. Da kommer jeg til meg selv. Like før så har jeg vært inne i drømmeland, vet du, og drømt det mest merkelige som jeg ikke klarer å forklare etterpå. Jeg har ikke vært meg selv. Men da kom han til seg selv. Og da sa han, hvor mange leiefolk hjemme hos min far? Så begynte dette å demre, dette som han kjente fra før av. Hvor mange leiefolk hos min far har overflod av brød, men jeg setter mitt liv til her av sult. Jeg vil stå opp og gå tilbake til min far. Og så vil jeg si til ham, far,
Jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. La meg få være som en av dine leiefolk. Og når han hadde sagt dette i sitt hjerte, for dette var reelt for han, og lykkelig er det menneske som har kommet dit hen at dette livet her har jeg bare på lån. Ja, men hvem har gitt meg dette livet? Jo, jeg kom jo ut av mine foreldre, det er jo en ting. Men hvem holder liv i meg? Det er Gud. Han er livets opprettholder. Det er han som holder liv i oss alle sammen. Selv om jeg er trøyt her i kveld, så holder Gud liv i meg. Og selv om du, hvordan du har det, det er Gud som holder liv i deg. Livet er blitt gitt deg som en gave. Han kom til seg selv, og han innså at han hadde gjort noe som var galt. Og når han så det slik, så kunne han gå tilbake igjen. Så sto han opp. Han gjorde alvor av det som hjertet sa han, og så begynte han på vei tilbake igjen. Og så står det dette herlig, men da han ennå var langt borte, så er det en fra farshuset som speider, og det er faren selv som speider. Så han så om han kunne se spor av sin sønn, men ennå han var langt borte, så fikk hans far se ham. Og så står det dette, og han fikk inderlig medynk med ham. Inderlig medynk. Han kjente bare at hjertet, det knyttet seg. Det er min sønn, jeg kjenner han igjen på ganga. Jeg husker når han gikk, det var sånn han gikk da også. Men se hvordan han nå kommer, bare i filler. Og så lukta det gris av han. Men denne faren, han løp sin sønn i møte. Og det var en skam for en mann på den tida, å dra opp kjortelen opp til knene for å få litt beinslag. Altså, ikke armslag, men beinslag. Jeg vet ikke hva det heter for noe, men du skjønner hva jeg mener for noe. Og så løp denne voksne far sin sønn i møte. Og når han kom hen til han, så kastet han seg rundt halsen på han og kysste han. Hvorfor? For det var et hjerte som ville ha denne sønnen tilbake på plass. Han hadde lenge speidet etter ham. Dette forteller Jesus til sine omgivelser. Hva skal vi si til mennesker i dag som sier at nei, Gud, må du holde det en armlengdes avstand ifra? Han løper jo han i møte. Ser ikke du det? Gud er den som løper deg i møte. Hvorfor? For han er inderlig medynk med det. Hadde folk tatt Gud på ordet, de hadde jo løpt han i møte, når han er slik. Men denne falske tanken om Gud ligger så dypt planta i vårt sinn og i ryggmargen at vi har vanskelig for å slippe tak i det. Men Gud løp han i møte. Han hadde inderlig medynk med han. Jeg er glad for at Jesus forteller dette her. For da viser han hvem Gud egentlig er. Det er nåden som kommer til uttrykk her. Man kan ikke si det at dette var fortjent. Ja, det selvfølgelig, han fortjente jo dette, denne her karen som hadde sløst bort hele arven. Så det er ikke fortjeneste som kommer til uttrykk her. Det som kommer til uttrykk her, det er at nåden løper denne stakkaren i møte. Og vet du hva? Bibelen er et ord ifra himmelen om nåde. Det er ufortjent gunst som vises oss, uansett hva vi har på vårt rulleblad. Men det er bare så godt at vi har innsett at vårt rulleblad ikke kan behage Gud. Vi må tilbake til han. Og slik kom han tilbake igjen. Og vet du hva som da ble viktig? Når denne kom tilbake igjen, han begynte jo å snakke med sin far. Far, jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg er ikke verdig å kalles din sønn. Så det fikk han sagt. Så gikk de sammen tilbake, de to. Han omga denne her grisebonden, om du vil, som bare ønsket å fylle buken sin med skolmene, som grisene også åt. Ingen ga ham noe. Så er det så fint å lese.
Faren sier til sine tjenere, skynd dere, folkens. Skynd dere, mine tjenere. Hva skal vi nå gjøre? Skynd dere. Ta fram den beste kledningen. Den beste klesdrakta. Og det forteller meg en ting. Den beste klesdrakta, den måtte ikke de sy. For når de så denne karen kom her, i bare noen filler, så trengte ikke de om å lage kled til han. Klesdrakta, den hang ferdig i garderoben den. Og vet du hva det kan fortelle oss her i kveld? Du er venta. Du er venta av Gud i himmelen og kommer til han. Du er venta. For klærne henger parat for å kle deg opp i. Og jeg begynte å se på dette her i dag. Jeg hørte på en sang som var så fin, synes jeg. Ta fram den beste kledningen og ha den på han. Det er tjeneren som får høre det. Gi ham en ring på hånden hans og sko på føttene hans og hent gjøkalven og slakt den. Så skal vi ete og være glad. Fire ting. Jeg begynte å tenke på, du verden. Denne karen hadde ødsla bort farens formue. Nå kommer han ribba tilbake igjen. Og nå blir det utrolig utlegg for faren. Han må gi fra seg verdier. Og det er noe han vil. For han har inderlig medynk med denne fortapte sønnen. Så klærne får han, og de blir han kledd opp i. Og det skal fortelle oss en ting, at når vi kommer til Gud, folkens, så blir vi kledd opp i rettferdighet. Rettferdigheten måtte kle opp denne karen her. Slik at når faren så han, du kan ikke sette deg til bord sånn som du er i utgangspunktet. Du må kles opp i noe som jeg her måtte ha kostet og lagt ut for. Nemlig å lage den beste klesdrakta for deg. Men det skal du ha. Det er den du skal ha når du skal være her. Den beste klesdrakta. Og så fikk han ring på fingeren. Liv. Du vet, ringene på den tida hadde sånne ornamenter. Det var gjerne seile som hørte til farsgården. Så når folk så denne karen, vet du, gikk rundt der og... Å, for en flott ring du har. Si meg, hvem sitt seil er det? Å, ja, det er den gården du hører til, ja. Så kunne de vite hvilken gård han hørte til, for det så de på seilet. Vet du hva det står om når et menneske kommer til Gud? Så beseiler Gud oss. Han setter sitt seil på oss. Den hellige ånd. Det er blitt seilet som vi har fått. Og det forteller omgivelsene hvem vi hører til. Alle de som har tatt imot Jesus, de har også tatt imot hans ånd. Så nå er vi blitt beseilet. Og seilet, det forteller oss hvilken gård vi hører til. Vet du hvem jeg hører hjemme hen? Jeg hører hjemme i himmelen, nei. Farshuset. Jeg hører hjemme der. Så fikk han ring. Og så fikk han sko på føttene. Det betyr sønnekår. Du vet, slavene på den tiden gikk uten sko, uten sandaler. Men hvis en slave ble frigitt, så fikk han seg sko. Så hvis du treffte den tidligere slave, sier med en ting, går du rundt med sko? Ja, ja, men du er jo slave. Ikke nå lenger. Og hva skjedde med deg? Jeg har blitt kjøpt fri. Jeg kom en fri fra slaveriet. Og da fikk jeg med sko. Ja. Sånn var det han fikk seg sko på sine føtter. Og så er det en ting som er viktig. Den syndefrie kalven som far hadde, den måtte dø. Der ble aldri fest og glede i det hjemmet hvis ikke det var for denne syndefrie kalvens død. Det forteller oss om at der måtte en dø for at vi kunne få del i festen og herligheten der hjemme. Du Golgata kors, det måtte til for at jeg og du skulle få komme til Gud. Men han så oss langt borte og ville få oss hjemover. Er ikke du glad for å være kommet hjem? Du som er kommet hjem da. Jeg er veldig glad. Det var så fint å høre deg, Anfinn. Du hentet trøst ifra faderhuset. Selv om det var vanskelig i ditt liv. Det kjenner vi til noen og enhver.
Livet kan være fryktelig vanskelig. Men det er et faderhus som sørger for alt det vi trenger til. Vi er kommet hjem. Jeg er sikker på denne faren kunne si til sin sønn, gutten min, nå er det over. Det er over at du skal være der ute i elendigheten. Nå er det over. Nå er du kommet hjem. Nå har jeg kostet på fest her. For nå skal vi ete og være glade. Nå er det virkelig grunn til å feire. Og så sier altså Jesus noe. For denne min sønn, han var død, men han er blitt levende. Nå, i faderhuset, har han fått liv. Før han kom, var han å betrakte som død. Ordet død betyr adskillelse. Han var adskilt ifra faderhuset. Hvis du ennå, som er på møte her, ikke er kommet til Jesus Kristus, til Gud, tilbake til farshuset, så er du adskilt ifra Gud. Du har ingenting med det å gjøre, egentlig. Men der er en som speider etter det. Og kanskje du har innsett at nå er det viktig for meg, ifra mitt hjerte. Jeg har begynt å komme til meg selv nå. Jeg innser at denne frelser som de forkynner om på møtene, han trenger nettopp meg. Jeg trenger han. Mens du er langt borte, så er det en som løper deg i møte. Hvorfor? Det er for å få deg til bords, slik at du kan være midtpunktet for han. Jeg skal si dere glede i himmelen over en synder som omvender seg. Det sier Jesus. Jesus demonstrerer hvem Gud er i denne beretningen her. Som han gjør i andre beretninger også. Så du kan virkelig lære å kjenne hvem Gud er med å lytte til disse ordene her. Denne sønnen min, han var tapt. Men nå er han funnet. Er du blitt funnet? Er du kommet tilbake igjen? Eller er du enda der ute? Er du skeptisk? Kan gjerne være skeptisk til meg. Jeg skjønner, kan godt skjønne det. Det er en sunnmøring som er flyttet til Sørlandet. Og kapra en dame her nede. Det er ikke rart folk er skeptiske. Men legg nå det til sides. Glem nå meg for et øyeblikk. Men det som jeg har sagt her i dag, det finner du selv i denne Bibelen. Og du har sikkert Bibel du også. Så du kan sjekke om dette stemmer. Er Gud virkelig sånn som det ble forkynt? Det kan du faktisk gjøre. Og når du gjør det, så kan du oppdage, den Gud, han kaller jo på meg. Jeg har jo tenkt sånn som han taleren sa, at vi kan jo ikke tro at gleden finnes med å leve hos Gud, liksom. Nei, religiøs kan andre være. Jeg må være fri. Men det er nettopp sånn gleden er. Gleden er faktisk å være der som Gud er. Og uten Gud, hva sier Guds ord da? Så er vi bare fortapt. Men for så har Gud elsket denne verden. At han ga sin sønn, sa Jesus. For at verden som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Har ikke du kommet før til Jesus? Har du vært langt av sted? Kom i kveld til Jesus, jeg vil si det sånn. Og Gud velsigne deg. Jesus, jeg takker deg for denne sønnen som kom hjem. Takk for du fortalte denne episoden, Jesus. Du fortalte dette til fariseer og skriftlærde for å demonstrere hvem Gud egentlig er. Og Herre Jesus, vi vet jo det at han var skyldig i så mangt. Så hadde det vært opp til, hva skal jeg si for noe, at han måtte gjøre opp for seg på en måte. Så hadde ikke han klart, han hadde jo ingenting å betale tilbake med, han hadde bare ødelagt. Men Herre Jesus, han kom til seg selv. Og det førte at han kom tilbake igjen. Og så tok du han inn, Herre, for du har et hjerte for fortapte. Du vil at de skal bli frelst, Herre. Må ingen i eiken gå fortapt på en betalt regning som er betalt på Golgatas kors. Jesus, bli noen for sterk i kveld. Jeg ber om det i Jesu navn. Amen.
nåden kom inn. G-dur, hele veien. Jeg stod der i retten, fordømt av mitt liv, var avslørt som skyldig, hva kunne jeg si? For dommeren sto jeg med tillukket munn, men da så jeg nåden kom. Frelsende vei, og blodet ble fremlagt som fjernet min syn. Tenk tilgitt da nåden kom inn. Jeg stod der forundret, hva skulle jeg si? Tenk, jeg som var skyldig, var nå blitt satt fri. Lenkene falt av, nytt liv ble født inn, den dagen da nåden ble min. Frelsende vei, og blodet ble fremlagt som fjernet min syn. Tenk tilgitt da nåden kom inn, og blodet ble fremlagt som fjernet. Det var sterkt å høre i dag. Jeg tror det er en del som bønnebarn som lever på ei løgn. De tror noe annet om Gud enn sannhetene, og de tror noe annet om Jesus enn sannhetene. Men i dag har sannheten lytt. Sånn er Gud, og vi skal synge en sang som er min sang. Om den far vi har i himmelen. Jeg er bare så utrolig glad for at jeg kjenner han. Og jeg håper at bare sannheten om Gud og om Jesus kan sette noen fri. Så ikke tankebygninger og gale tanker som har tårnet seg opp i alle år, fortsatt forstå der. Men at Gud kan tale og sette noen fri med sannheten om hvordan han egentlig er. Han vil frelse, og han elsker det så høyt at vi fatter det ikke. Ja, liljene på marken. Se liljene på marken, de gjør ingenting, men
det finnes ingen konge kledd så prektig som en av dem. Se himmelens furvar som ingenting så, men de mettes av mesteren. Jeg synes det har vært utrolig sterkt å si det og høre på det budskapet. Vi har egentlig fått hørt hvordan Gud, hvordan han egentlig er. For det er så mange mennesker som har et vrengebilde av hvordan Jesus egentlig er. Og så tror de det at når, hvis Jesus har kommet inn i vår liv, så blir på en måte livet det blir kjedelig, og det blir ikke noe lenger å leve for nesten. Men det er egentlig akkurat stikk motsatt. Det er jo når Jesus kommer inn i vår liv, det er da det begynner å bli verd å leve. Det er da den sanne gleden kommer inne i hjertet. Og jeg tenkte på det, den sangen er utrolig sterk. Vi har en far som i himmelen er. Han ser selv den minste med hjertet så kjær. Altså Gud, han er alltid opptatt av den minste. Vi mennesker, vi er alltid opptatt av de store, ikke vel? Men Jesus, han er alltid opptatt av den minste. Det er sånn Gud er. Og så tenkte jeg på det som Vidar sa, det med den løgnen, for det er så riktig det du sier. Det er så mange som tror at hvis vi bare kommer bort ifra Gud, så blir det frihet. Men det er stikk motsatt. Du blir bare fanget mer og mer i djevelens snarer. Det er sånn det erfaringen blir. Og så tenkte jeg på, i dag så satt jeg og kikket på en ting, og det ble så talende for meg når jeg hørte det Vidar talte. Er du klar over det første spørsmålet som Gud stiller menneskene
i denne verden. Vet du hva det er for noe? Det er ikke hva du har gjort. Vet du hva Gud spør om for noe? Han stiller det enkle spørsmålet, hvor er du? Det er det første spørsmålet som du møter i Bibelen. Hvor er du? Er du på flukt vekk fra Jesus? Eller er du kommet inn i hans varme? Og jeg tenkte på det. Det spørsmålet, det vil etterjage menneskene så lenge vi lever på denne jord. For Gud vil ha kontakt med oss mennesker. For han ønsker at alle mennesker skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Og tenkte på det også. Det spørsmålet, det vil følge deg så lenge du lever her på denne jord. Men den dagen som livet tar slutt, så hører du ikke lenger det spørsmålet. Hvor er du? Men det du kommer til å erfare, for Gud har all makt i himmel og på jord. Når du ligger i grava, en dag så vil du høre hans røst. Og den røsten du kommer til å høre, det er at du blir vekket til liv igjen. Og jeg skal lese, det står det i Johannes 5, akkurat det som kommer til å skje. Og det står sånn i Johannes 5, vers 28, det står, undre dere ikke over dette. Han har all makt, Jesus, all makt i himmel og på jord. Undre dere ikke over dette, for den time kommer da alle de som er i gravene skal høre hans røst. Det kommer til å skje. En dag så skal alle mennesker, de skal høre Herrens røst. Og de skal komme ut, de som har gjort det gode til livets oppstandelse, men de som har gjort det onde til dommens oppstandelse. Og da blir det et evig skille mellom menneskene. De som hører Jesus til, og de som ikke ville ha noe med Jesus å gjøre her i dette livet. Så i dag så er altså nådens tid, og i dag så sier Jesus til oss mennesker, kom. Han vil at alle mennesker skal bli frelst og få oppleve dette. Jeg tror ikke vi skal si så mye mer nå til avslutning. Nå blir det sånn at kameraene de blir slukket ned, så jeg slipper å være redd for at det skal bli noe mer filming nå. Men vi synger en innbydelsesang. Og så tenkte jeg det, hvis du vet med deg selv at ikke du har et rett forhold til Jesus, i kveld så har du faktisk en anledning. Du har hørt budskapet, og det er du som er ansvarlig for å svare på spørsmål når Jesus sier kom. Så hvis du kjenner hjertet dunker, så skal du komme frem, og så kan du få lov til å ta imot Jesus. Jeg tenkte på det, og jeg har lyst til å si det, at du trenger egentlig ikke komme frem heller for å bli frelst. Du kan bli frelst der du sitter. Men det kan være godt å komme frem og ha i bønnestolen og bekjenne hvem vi tror på. Så jeg tror vi også at det der synger sammen, og så innbyr vi til de som ønsker det. Og hvis noen har noen de ønsker å være med og be for, så er det også anledning til å komme frem. Det er godt å kunne be for og med hverandre. Det har jeg opplevd selv mange ganger. Og jeg tenkte også på, hvis det skal sitte noen her som kjenner på ting som plager dem i livet. Det kan være synd som de går og bærer på, og som verker. Så er det utrolig godt det å komme frem og bekjenne det som er vanskelig. Det er også frihet i det å bekjenne sin synd. Så vi innbyr, og da synger dere en sang, og så kan dere komme frem. Reiser vi oss, og så er innbydelsen gått ut. F. Til Jesus kan du komme med din smerte. Gud, han ga sin kjære sønn, så vi er det.
spørsmål mange ganger. Hvor står du når porten lukkes skal igjen? Står du utenfor i mørket der og banker? Eller innenfor porten frelst i himmelen? Yeah.